heter Simen Magnussen, og jeg er andreårslærling her på lastebilverkstedet på Bertelåsten. Jeg gikk på Strømmen videregående skole på VG2 og VG1. Da ble jeg utplassert her på lastebil. Jeg valgte lastebil fordi mange av de andre gutta i klassen min valgte personbil. Og jeg hadde lyst til å prøve noe annet. Jeg fikk lov til å gjøre mye, da, selv om jeg var en skolegutt. Og det gjorde så jeg fikk lyst til å søke lærlingeplass. Dette er en skikkelig kraftkar. 28 tons chassis, 580 hester. Det de ønsker her er å oppnå større rekkevidde. Vi skal montere en større drivstofftank. Byggekamera skal monteres, blindsonekamera skal monteres, 1000 meter. Selv om jeg er lærling, så får jeg fortsatt utfordringer, sånn som denne. Det blir jo liksom det at vi jobber to stykker sammen, da, så da går det jo ganske greit. Og da har jeg alltid en med meg som jeg kan spørre om spørsmål, hvis det er noe jeg lurer på. Det som gjør at jeg trives her, er at det er varierte arbeidsoppgaver. Du jobber jo som regel med alle de andre fagarbeiderne her, så det skaper et veldig godt arbeidsmiljø. Når jeg kommer inn på verkstedet, så tar vi som regel og setter oss i kaffekroken hvis du kommer litt tidligere, før 7:30. Prate litt sammen med gutta og starte dagen med en kaffekopp. Min mål er å få et fagbrev, og så ønsker jeg jo selvfølgelig å fortsette å jobbe her.